Tusen takk. Du skal få med deg en sånn takk skal du ha. Takk. Ja. Da ber vi de to politikerne om å komme opp. Og så det statssekretær Lars Andreas Lunde fra i Klima- og miljødepartementet, og så det Arne Nævra fra SV, transportkomiteen i Stortinget. Dere kjenner han også, mange av dere, som naturfotograf, tror jeg. Og så ba vi Cecilie om å være med, og så ba vi Solrun om å komme opp for å hjelpe meg litt grann, hvis jeg trenger å få noe trøkk på disse politikerne. Det mulig å stille spørsmål på Slido også. Vi har 20 minutter drøyt på dette her. Det en som har spurt om presentasjonene. Alt sammen legges ut på Miljødirektoratets hjemmesider i morgen, eller i hvert fall i morgen. Så fort som mulig, skal vi heller si. Nævra, du har vært her det meste av dagen, så da får du lov til å på en måte komme med en eller to refleksjoner først. Ja. Jeg synes det har vært en veldig fin, et fint seminar. Fantastisk flott gjennomført, og vi fikk så mange impulser på kort tid. Med passe pauser, så det var flott. Og jeg tror kanskje jeg er den eneste stortingsrepresentanten her. Er det noen som sier fra? Neida. Hurra, da er jeg alene. Men det var to viktige debatter i Stortinget i dag som gikk glipp av, så får det være. Jeg synes det kanskje at det var veldig mange fine ønsker her. Det var flere NGO-ere, det var noen forskere, men det var jo... Og det var masse ønsker, og så var det etterlyst, sånn som jeg kan se det, hvis jeg skal oppsummere litt, konkrete krav, konkrete mål, konkrete tiltak, og det ble ropt på litt hjelp fra politikere. Så må jeg si at flere av dere kjenner meg kanskje som naturfilmskaper i NRK. Jeg har vært der i mange herrens år, før jeg har skiftet hatt nå i høst. Og det betyr at jeg har reist veldig mye rundt i verden. Og da har jeg har sett mye rart, og jeg må si det at det å reise til Rwanda for eksempel med fly, og kalle det økoturisme og se på de gorillaene, det vel litt på grensa. Det samme å se på isbjørn på Svalbard, ikke sant? Når du tar fly dit, og du skal, altså, dere skjønner poenget. Så vi får en definisjon inn på hva som for det første bærekraftighet, er veldig viktig. Det har vært flere varianter av det. Men det som jeg må inn på til slutt, eller som jeg må inn på her i løpet av diskusjonen, det jo selvfølgelig hvilke tiltak konkret vi går inn for. Veldig ofte involverer det å være tøff i fletta. Vi må ha noen tøffe politikere. Og faktisk var det siste som ble sagt på den siste TV-serien jeg lagde i mars. Da sa forskere, og de sa også NGO-ledere, at det noe de ønsker seg for å redde verden på en måte. Isen smelter, isbjørnen i fare på Svalbard. Det modige politikere. Og så bytte jeg hatt. Så fint, fordi det var dette jeg tenkte du skulle si, og det var derfor du fikk ordet før Lars Andreas Lunde får ordet. Vi har også hatt Sjøfartsdirektoratet her, som sa veldig tydelig at ja, de har fått et oppdrag om å lage krav og sånn, men det politikerne som må virkelig dra til her. Det politikerne som må stille krav sånn at det skjer noe ordentlig. Så da spørsmålet på en måte, føler du at du er kommet langt nok på det? Regjeringen da, for skamskyld. Ja, jeg ikke ferdig, men jeg synes vi har kommet godt i gang. Vi har eksempler fra Sjøfartsdirektoratet. Et eksempel her har vi jo stilt strengere krav i verdensarvfjordene, med både til utslipp til luft og forbud mot gråvann. Og vi begynner her fordi at verdensarvfjordene har i Norge et spesielt nasjonalt ansvar for, og det de som mest belastet. Dyre inntrykk, når vi fikk jo brev fra en tysk turist her i sommer, som hadde besøkt Geiranger og så knapt fjorden, ikke sant, for det var bare røyken fra krysskipene, og det klart at her må vi gjøre noe. Så vi begynner der, og det både der er høyest trøkk, og der har vi et nasjonalt ansvar for. Så kommer vi til å gå videre til andre fjordene etter hvert også, for det klart at dette ikke bare et problem i verdensarvfjordene, selv om trøkket størst der, men også selvfølgelig se på resten av landet. Et eksempel dette med utslippet av kloakk. Det var det faktisk et brennpunktprogram, vi snakker om NRK her, som pekte på det, at altså vest for Lindesnes så har man jo da inntil nå kunnet slippe inn, og forsøkt nå også, kunnet slippe inn kloakk inntil 300 meter fra kysten. Mens da fra svenskegrensen til Lindesnes, så må man 12 nautiske mil ut. Og den tok jo klima- og miljøministeren på sparket og sa at her skal vi stille krav, strengere krav, her skal vi også ha en 12-milsgrense langs resten av kysten. Vi skal ikke ha kloakk opp i fjæresteinene våre, både av hensyn til oppdrettsindustrien,
industrien, turisme og alt for Norge som et reisemål. Flere ganger har det vært oppe her at det kan være tøffere på å stille krav til Hurtigruta. Dette er samferdselsdepartementet, ja. Men likevel, Hurtigruta er også et turist... Vi har jo stilt mye krav til den, så kan man selvfølgelig diskutere om det har vært strengere eller ikke, men altså, vi har jo stillet mye strengere krav nå enn man har gjort tidligere, også fordi at teknologien selvfølgelig har blitt mulig. Jo, men alle her mener at det skulle da bare mangle 25% mindre CO2-utslipp. Det er på en måte ingenting i forhold til det nå er mulig å få til. Og så har det vært et forsøk på å ta en omkamp, og så... De gir jo 25% lavere utslipp, da. Og det gjør jo at du får en mer miljøvennlig kystrute enn det man har hatt hittil. Så kan man sikkert diskutere om man skulle gått lenger, og så videre. Men jeg vil jo si at vi har jo gått videre, og ikke minst i forhold til fergetransporten langs kysten. Veldig mye av turismen foregår også langs ferger. Nå blir det jo da nullutslipp i stort sett elferger. Skal det stilles krav i alle anbudene langs første gang riksvegfergen, og så får fylkeskommunene komme etterpå også, da. Siden vi har så dårlig tid, så tar vi ikke en sånn generell klimadebatt. Prøver å holde oss litt unna det. Arne Nævra, når du satt her, kom du på den tanken at du kan bruke turismen som brekkstang for å få til mer, dette er et ledende spørsmål, for å kanskje gi enda flere argumenter til han som jobber internt i regjeringssystemet for å fremme klimavennlige løsninger? Ja, jeg tror spesielt han og de blå-blå er veldig glad i næringsargumenter. Og jeg tror faktisk at den turisten som kommer til Norge for å oppleve natur, de er ganske bevisste. Jeg har vært selv guide rundt Svalbard mange ganger på de små ekspedisjonsbåtene. Kan si hva man vil om det, men AECO har gjort en del da, for å få lettere oljer, og de er faktisk i front på å ønske seg mer og sterkere restriksjoner. Men jeg tror de er bevisste, og jeg tror det at det er ganske tøff miljøsamvittighet, sånn CO2-fotavtrykk-samvittighet hos folk. De synes det er fælt å reise på krus. De synes det er fælt å reise med fly, flere av de som er bevisste for å oppleve natur. Og da tror jeg faktisk det hadde vært fantastisk om Norge hadde stått frem som det annerledes landet i verden. Da tenker jeg ikke på 72 og 94 og det annerledes landet, men dette at vi var faktisk et grønt land som elektrifiserte kysten og tok det alvor med denne skipsfartstradisjonen vi har, og med alle de teknologiske miljøene vi har. Vi kan gjøre det, det er klart om 2 år, til å elektrifisere omtrent hele kysten teknologisk. Og det er jeg helt sikker på. Hvis jeg skal unnskylde Solvik Olsen, så er det fordi at det er gått såpass fort. Men da skal han også ha mot til å si at vi trekker det tilbake, nå tenker vi oss igjennom, så gjør vi det en gang til. Tror du at det er et potensial for økt mer reiseliv med turisme i Norge, rett og slett ved å være grønt? Ja, absolutt. Ja. Absolutt. Altså, det som trekker turister til Norge, det er jo først og fremst naturen. Og det er derfor... Altså klarer ikke å ta vare på naturen, så sager vi over den greina vi sitter på. Altså, vi har ikke så veldig mange, pleier å si det, vi har ikke så veldig mange slott og katedraler, fantastiske museer og shoppingcenter for den saks skyld. Det er ikke derfor folk kommer til Norge, det er jo for å oppleve naturen og for så vidt de kulturminnene våre, men de er også veldig tett knyttet opp mot naturen. Og derfor må vi jo ta vare på naturen, det er derfor, som sagt, det er derfor folk kommer hit for å oppleve ren og flott natur. Og det er klart at når, sånn som denne tyske turisten kommer hit og ser bare røyken i gang, da kommer ikke det igjen, slik at derfor er det jo helt nødvendig at vi tar vare på naturen. Og også selvfølgelig de største klimafotrykkene er jo når det kommer selvfølgelig kinesere med fly hit. Vi har jo tatt noen tøffe tak der ved den flypassasjeravgiften. Den var ikke populær den, og det var jo nevnt en kar fra Ryanair her tidligere, akkurat da jeg kom hit. Men det er klart at også globalt jobber vi for dette. For en ting er hva vi gjør med flypassasjer i Norge, men det er klart at for det er et ganske stort fotavtrykk når en turist kommer fra Kina og hit. Derfor må vi også jobbe for internasjonal flytrafikk, og der jobber vi jo gjennom en internasjonal luftfartsorganisasjon, ICAO, for å få tøffere krav til både skip, IMO og luftfart gjennom ICAO. Men det er klart, det er ikke lett det. Her ligger Norge og Europa i front, mens andre deler av verden er nok ikke like opptatt av det. Solrun Hjelflat, du opererer da fra Flåm. Mm. Jeg har aldri klart å vite om det er i eller på Flåm. Men, i Flåm. I Flåm. Hvordan kan politikerne hjelpe til? Jeg tror vi må gjøre en del grep på maritim sektor. En ting er krus og ferger, der går det en løype nå. Men det med alle charterbåter, alle turistbåter, fritidsbåter, ta en avfallshåndtering og en sjekk på hvor gamle de er, og stiller du miljøkrav til hvem som skal operere, og hvor mange. Ikke sant? Det vi opplever nå er at når vi har stor trafikk, så er det veldig mange som har lyst til å komme inn og gjøre raske penger. Så de kommer inn og dumper prisene og kjører de gamle fartøy og kjører en operasjon der. Det stilles bare sikkerhetskrav til båtene. Ingen miljøkrav. Og også avfallshåndtering på fritidsbåter, at det er til apropos sortering, ikke sant? Finnes det noe sortering på fritidsbåter?
miljøavfall på det. Og da ville altså strenge miljøreguleringer være det som også begrenset litt grann gjorde det til en mer eksklusivt produkt. Det må gå i takt, for det er noe som faller mellom to stoler her. Ja. Altså, jeg synes at de lokale, altså fylkeskommuner, og faktisk også markedet selv, er mer offensive enn myndighetene. Og da ser jeg bort på Lunde her. Fordi at, sånn som Bergen, de har søkt altså om penger til å få ordnet landstrøm. Det er vel en 500 000 mennesker som er i land der, tror jeg, noe sånt nå. Det er voldsomt, og så sier, på et spørsmål jeg hadde i Stortinget, så sier statsråden, det er for store penger, vi vil heller dele ut til mindre båter. Ja vel, så da må dere øke potten. Dere er nødt for det når det kommer altså inn nesten en Oslo by inn der i løpet av året. Så vi har prøvd det, og det er altså sånn at du må la penger følge med, ellers så går det ikke. Ja, så er det akkurat landstrøm, det, vi har diskutert mye både med Bergen og Stavanger. Utfordringen, vi har jo penger til landstrøm, men det er også, Enova har jo noen kriterier i forhold til klimagassutslipp for å redusere klimagassutslippene fra krysstrafikken. Det er for så vidt fornuftige kriterier, nemlig de skal gi penger der de får størst mulig utslippsreduksjoner på klimagassutslipp for pengene. Men så har man selvfølgelig også et annet miljøargument i forhold til krysstrafikken, og det går på lokal luftforurensing. Problemet med at ikke krysstrafikken når opp som et effektivt klimatiltak, det er jo at båtene bare, at det er en ganske kort sesong da. Krysstrafikken i Bergen og Stavanger er jo kanskje 3-4-5 måneder av året, og derfor når de ikke opp når det gjelder årlige utslippsreduksjoner. Derfor har jeg vært da, utfordret ut fra Bergen at her må vi få til et spleiselag. Vi fra statens side, vi er ansvar for klimapolitikken, og få ned klimagassutslippene, og så har man da lokalt et ansvar for lokal luftkvalitet. Så jeg har sagt at hvis vi kan få til et spleiselag med Bergen, så skal vi kunne stille opp med Enova-pengene i forhold til klimapengene, og så får man summere de med de pengene man stiller opp lokalt med for å løse lokal luftforurensningsproblemet. Ta et eksempel til. Vent et øyeblikk, det er et ting å følge opp her, men Cecilie Landskogen, jeg ville ha deg også, fordi du ut på Sundvolden, du forteller hvor vanskelig det er, du prøver å gjøre alt det rette, men tross alt hovedmålet ditt er jo at kundene skal føle seg vel, og så er de glad, litt for glad i kjøtt. Altså, på en måte, hvordan kan politikerne hjelpe deg? Nei, altså vi venter jo spenning på Ringeriksbanen. Det er jo en del av det. Da kan jo vi også få en mye bedre og mer miljøvennlig transport. Så det vil jo bli fantastisk for oss. Men en annen ting er jo det at vi er jo innenfor det norske markedet særlig da, som vi jobber, og ser jo det at offentlig innkjøp, der burde det vært et system som hadde en slags sånn prekvalifisering av de gode på alle de områdene dere er opptatt av selvfølgelig, men også hvor man får uttelling for miljø da. Og hvor man da får være en del av de som man velger mellom. For vi opplever jo å falle litt utenfor når vi ikke er med i en kjede. Vi er jo helt selvstendige og må alltid liksom... Og jeg har jo trodd, sånn som jeg sier, at dette skulle være mye viktigere mye før. Og jeg ser jo altså at de kravene på en måte til hvordan vi bygger, hvordan vi varmer opp, hvordan vi bruker, forbruker allting, de kravene har ikke kommet. Altså vi velger jo selv å være svanesertifisert fordi at vi vil gjerne jobbe på den måten, men de kravene har jo på en måte ikke kommet fra det offentlige. Og han kan i morgen si at konferansemarkedet, offentlig forvaltning, skal bruke bare svanesertifiserte konferansesteder, for eksempel. Ja, for så direkte, vi stiller jo krav, altså offentlig anskaffelse er jo et av de mest potente virkemidlene vi har i klimapolitikken. Offentlig kjøper ut fra 400-500 milliarder kroner i år, og derfor har vi også skjerpet kravene og tydelig. Dere skal være flinkere. Vi har veldig stor kapasitet og er utrolig miljøvennlig. Jeg har vært der og skrevet regjeringserklæring hos dere. Men Lars-Andreas Lunde, altså svanesertifisering, altså enda strengere krav. Det er på en måte bare å gjøre det. Jo da, vi har kommet et stykke som godt går lenge, men altså, vi må erkjenne at vi har faktisk gjort ganske mye for å skjerpe kravene til offentlige anskaffelser og endre loven om offentlige anskaffelser. Ja. Vet dere hva? Det er kommet to Svalbard-spørsmål som vi er nødt til å ta. Fordi på Longyearbyen så renser ikke kloakken i det hele tatt, ifølge... Det er ikke rensing av kloak fra byene på Svalbard. Og så er det noen politikere som er tøffe nok til å gjøre Longyearbyen utslippsfritt med hensyn på kullkraftverket, krav til pant og offentlig resirkulering. Eller ordentlig resirkulering. Altså, det er jo et paradoks. Det er jo også sånn at de store cruiseskipa som går inn til Longyearbyen, de nærmest voldtar jo Longyearbyen med 40 000 på sommeren. Det er voldsomt, det har vært mye der. Jeg har sett hvordan det der er. Jeg er ikke helt sikker på om det er bærekraftig turisme. Men faktisk er det sånn tilpasset at du kan slippe tyngre oljer, altså tyngre utslipp, helt inn ved kai, enn du kan rundt øygruppa. Det er en underlig greie.
Så dette her må man se på. Man må vurdere faktisk også om det skal være tak på størrelsen på båtene inn til Longyearbyen, etter min mening. Og kølkraftverket der, det for lengst på tide å stoppe, det vet vi. Ja, og det riktig, der har jo Stortinget vet at å fase ut også, skal der vil jo komme fornybare løsninger. Men i samme veiven kan dere da gjøre, på en måte begynne med Svalbard som en case, gjøre det klima 100%? Jeg synes at Svalbard burde vært liksom utstillingsvinduet vårt. Altså, nå stenger vi gruvene. Det leit historisk sett. Det mange historier fra Svalbard i gruvene, så det får vi la ligge. Men altså, da har vi turismen, og så har vi forskningen som nye bein å stå på. Og da synes jeg det at vi skriver det i våre stortingsmeldinger. Flere stortingsmeldinger har sagt det, at dette skal være det best forvalta naturområdet i Norge. Det Svalbard. Og det jo sånn også at 2/3 av øygruppa jo verneområder. Og da burde det faktisk vært sånn at Svalbard, det vår villmark, det vårt utstillingsvindu. Der skal vi trå veldig, veldig varsomt. Ja, det riktig. Derfor har vi jo også strenge regler, men det klart jeg ser utfordringer i forhold til krysstrafikken i Longyearbyen og sånn. Stort sett så det jo veldig strengt resten av Svalbard, men det klart at det har blitt et veldig stort trøkk på Longyearbyen, og klart vi må jo se hva vi kan gjøre med det, særlig i forhold til, som du sier krysstrafikken, og for så vidt snøskuterkjøring og så da. Det hagler inn med spørsmål, og så ser jeg en der også. Dere to stykker i salen. Vi skal ta det, eller deg fra salen, men bare stille et spørsmål som veldig ofte kommer opp når man i sånne turistsettinger. Det hvorfor har vi ikke en egen turistminister? Og så det litt sånn ulike oppfatninger blant de som driver med turisme, om det bra eller ikke. Men kunne, hvis du ser på akkurat det med klima, ser du for deg at en som hadde mer dedikasjon på turisme i regjeringen kunne hjelpe dere med klimaarbeidet? Det egentlig det samme spørsmål som jeg stilte i sted, men litt annet. Ja, nå har vi jo godt samarbeid med næringsministeren, som det turistminister i regjeringen ansvar for den. Næringsministeren, regjeringen la frem en reiselivsmelding i fjor, eller tidligere i år. Men hun har en haug med portefølje. Jo, og den reiselivsmeldingen fikk vi betydelig gjennomslag for. Altså hadde Klima- og Miljødepartementet en betydelig aksje i den reiselivsmeldingen, hvor det ble lagt stor vekt på bærekraftig turisme, nettopp fordi at naturen spiller en så stor rolle i vår reiselivsnæring. Det ikke næringsminister det står på, det holdninger altså. Vi vet nok til å gjøre ting, og det masse også deres minister kunne ha gjort. Bergen igjen et godt eksempel. Altså, fylkeskommunen ønsket seg krav til kommersielle bussruter, så viser det seg at de kunne ikke innføre det, for det ikke lovhjemmel til det. Så spørte jeg også Solvik Olsen om det, og så sier Solvik Olsen at ja, det konkurransesituasjon. Nei. Han kunne ha gått inn i dette her, sånn at turistbussene får krav på seg, IKEA-bussene får krav på seg. Det sånn hvor det ikke anbud. Dere kan gjøre så mye hvis dere vil. Jeg enig med, det var deilig å høre Hvitserk. Ja, jeg har latt det flyspørsmålet ligge litt. Mikrofonen ute i salen noe sted nå? Hvem var det som stilte? Det var deg. Ja, foran her. Du skal få en mikrofon, og så skal vi bak der etterpå. Tett på sangmikrofon. Ja, jeg heter Erik Andersson. Jeg kommer fra Merlå og reiser. Vi driver bare besykkelturer og fotturer. Og det skulle man tro er veldig miljøvennlig og veldig fint og alt det der. Vi har en utfordring. Vi betaler faktisk mer i moms enn alle andre av våre alternative transportmuligheter. Vi opererer en sykkeltur i Torslefjorden. Der har vi startet for 2 år siden. Der har vi fått et par hundre kunder, mest fra utlandet. Når vi leier ut en sykkel, så betaler vi 25% moms. Hvis de samme kundene hadde satt seg i en buss, et tog, en taxi, et fly eller noe sånt nå, for å komme fra sted til sted, 10% personmoms. Ja. Vi betaler mer for å være miljøvennlig. Og så får vi mikrofonen ned dit, og mens så spør vi, visste du det? Nei, jeg visste ikke det. Det må jeg ta til finansministeren. Men nå vet du det, kan du ikke ta det med finansministeren. Det høres jo helt kort ut. Ja. Det er et løfte at han tar det opp med finansministeren. Ja. Veldig tett på. Ja. Det er Annike Frøysa igjen, og jeg har et spørsmål. I gamle dager så gikk det en melkerute fra Vestlandet til Newcastle. Men og her om dagen så prøvde jeg å ta den ruten. Den eksisterer ikke lenger. Det eksisterer ikke noen rute til Storbritannia i hele Skandinavia. Du må helt ned til Holland von Hock eller noe sånt nå, nedi der, for å komme deg over til Storbritannia. Og da lurer jeg på, det jo en kjempestor turisme som kommer, altså det de er 50, mellom 50 og 100 millioner, alt ettersom hvordan du teller,
i Storbritannia, og de har god forbindelse med ferge fra Paris. Ja. Frankrike. Ja, så lurte jeg på, ja, er det en type turisme man ønsker å satse på? Ja, det er klart båtturisme, altså, det er jo det, men nå er det jo opp til næringen, altså at det ikke er en lenger er en ferge mellom Bergen og Newcastle, er vel da lov å markedet å gjøre, at det har vært for få passasjerer, eller at det er jo en måte opp til næringen om de finner det lønnsomt å opprette en rute. Det er ikke noe liksom myndighetene kan gjøre, og det er vel sikkert fordi at antageligvis det ikke er noe marked for den, at man ikke har videreført den fergeruten, hverken fra Norge eller Danmark eller andre land i nord for Hoek van Holland. Det er kommet opp noen spørsmål som vi har vært inne på, men bare akkurat i hurtigruta, da, eller kystruten, eller hva det skal hete. Altså, du har ikke noen frykt for at vi rett og slett kan tape konkurransekraft. Nå utlyser vi en ny runde hvor de faktisk vil se gammeldags ut om 10-15 år. Nei, altså, vi stiller ambisiøse krav. Reduksjon i 25% utslipp er tross alt vi strekker oss lenger på det, så... Jeg registrerer at noen ønsker vi skal gå lenger, men det... Ja. Spørsmålet er stilt. Vi tar det siste spørsmålet fra salen der nede, og så avslutter vi på 2 minutter. Så da bør du ikke ha et for omfattende spørsmål. Jeg har et spørsmål som sier ja eller nei svar. Krever et ja eller nei svar. Mitt navn er Sandra. Jeg er ansvarlig for cruiseutviklingen i Bergenhavn. Jeg oppfatter jo at det er veldig positive signaler fra Lunde her til dette spleiselaget som vi forsøker å få i stand med kommune, stat og Bergenhavn. Er det så at jeg kan ta med meg disse positive signalene hjem og si at ja, det ser ut som det blir et spleiselag? Jeg var i Bergen for 3 uker siden, og det var både byråden og det var Bergenhavn, og der sa jeg at skal vi få landstrøm til krysstrafikken i Bergen, så må vi ha et spleiselag hvor både Bergen kommune og staten og Bergenhavn bidrar. Og i det så, det positive sett fra ditt ståsted er at du er villig til å spytte inn mye penger. Staten skal spytte inn. Enova er villig til. Enova er villig. Det er jo statens penger, da. Ja. Vi har flere forslag inne, så det er full mulighet med gruppa di til å støtte de forslagene. Det ligger flere forslag på bordet. Og så må jeg få lov å si at jeg er helt fornøyd med at vi har en næringsminister. Vi har lyst til å være en del av næringslivet, vi. Ja, akkurat. Det var det jeg sa, at det er litt ulike oppfatninger blant turist. Ja, ikke sant? Men jeg synes det er helt fair at vi er en del av næringslivet. Men vet du hva? Det var riktig å bare gripe inn, for jeg hadde nå tenkt til å bare avslutte. Vi er nødt til å holde programmet sånn, omtrent sånn som det er. Dere skal få sitteunderlag. Tusen takk til dere. Ja. De to har allerede fått. Takk for i dag. Tusen og vel hjemme.